Kjære landsmøte, i september da står slaget. For meg som telemarking, for den fine gjengen bak her, og for alle andre i Telemark, så er det helt avgjørende at vi vinner det slaget, og ikke blir sentralisert vekk, sånn som Erna og Co. er alt for godt i gang med. De har tvangssammenslått oss med Vestfold, lagt ned trafikkstasjoner, lensmannskontor og to sykehus, og flyttet det meste av politifolket til Vestfold. Statsadvokatembetet, statsforvalteren og nødsentralen, det har forsvunnet samme vei. Og tvangssammenslåingen har gitt telemarkingen lenger vei til makta, og både i politiske organer og i andre organisasjoner og institusjoner. Som vi advarte mot i stortingsvalget, og gleden over at vi i Telemark Senterparti fikk en stortingsrepresentant, drukna helt i skuffelsen over at vi tapte regjeringsposisjon og med det fylket vårt. Det kan og må ikke skje igjen. Vi vil ha ny regjering og fylket vårt tilbake. Det har selvfølgelig likevel vært en fantastisk ære å representere Telemark på ting i denne perioden, og partiet vårt i familie- og kulturkomiteen. Jeg har vært stolt av programmet vårt, og jeg er stolt av programmet vårt sånn som det nå foreligger fra programkomiteen. Men som familiepolitisk og likestillingspolitisk talsperson, så er jeg frykter at et flertall på landsmøtet vil ødelegge det kloke forslaget fra programkomiteen om foreldrepermisjon. Som er en stor forbedring fra dagens ordning ved å gjøre den mye mer fleksibel, og som hensyn tar biologiske forskjeller mellom far og mor uten å ta fra fedrekvoten. Noe som dessverre foreslås i flere endringsforslag. Der diskrimineres og degraderes far som forelder og omsorgsperson ved at 4 uker tas fra ham. Arbeidslivet gjør at fedre ikke tar mer pappaperm enn kvoten, og et sånt kutt i den vil derfor gjøre at barna får mye mindre tilknytning til far, noe som nyere forskning fremhever at det er svært viktig for barnas utvikling. Og kuttet vil også ødelegge for mer likestilling i heimen og i arbeidslivet på sikt. Ja, amming er viktig, men en ordning der et styringsparti skal bruke over 21 milliarder må fungere på veldig mange andre områder. Det tenker vi jo på andre områder også, sånn som politi og utdanning. Det må også inneholde distriktspolitikk. Så la oss, kjære Senterparti, få bli gode både på distrikt og likestilling, og la oss for Guds skyld vinne det her valget for Telemark og for hele Norge.